Nei. Har alltid hatt en hemmelig drøm om å redde en gammel mann fra å drukne i Akerselva eller noe. Men nå får jeg da muligheten til å redde en gammel dame. Gammel dame. Ja. Det føles jo veldig godt ja. Å gjøre noe godt her i livet. Det tror jeg alle vil være enige. Ja, blir bra karma. Blir bra karma til neste liv. Sitter du her i stua? Hallo? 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 Hei! Jeg er Mette, og dette er mamma Elin. Jeg skal gi mamma en nyre i november, fordi hun ikke har noe nå. Hvorfor har ikke du noen nyre, Elin? Nei, fordi den ble tatt ut til sankthanstider i fjor, fordi den hadde kreft i urinrøret, og da også var den veldig nedsatt funksjon på nyra. Men da var det fra en... Nekronyre. Fra en død person som du fikk for 15 år siden. Ja. Og siden det har jeg ikke hatt noen nyre, og går nå i dialyse 3 dager i uka. 5 timer hver gang. Det fungerer for så vidt fint, men du blir skrekkelig slapp og elendig av det. Så jeg gleder meg så til å få ny nyre. Det skal bli helt, det blir et nytt liv, rett og slett. Sånn, her er min plass, vet du. TV, ja. Det var blink. Jeg er så glad når vi treffer. Nå har jeg plugget inn en sånn inn-kanal og en ut-kanal. Sånn at da tar jeg blodet mitt ut fra den ene og inn i den andre, så går det altså 100 liter blod i løpet av dagen. Går ut og inn fra den dialysemaskinen. Så det er ganske mye. Og da renser den blodet sånn som nyra vil gjort. Så renser den maskinen sånn at jeg kan klare meg i løpet av helgen da. Ja. Så det er jo veldig flott da. Ellers hadde det jo ikke vært noe liv, for å si sånn. Så jeg er veldig fornøyd med det. Litt rød saft? Ja, takk. Med litt gult oppi, også litt is og litt vann. Kjempefint. Vi får sånne lekkere drinker, det ser ut som tequila sunrise. Uten alkohol. Tusen takk skal du ha. Det har jo vært snakk om det en stund da, i og med at forrige gang så måtte jeg jo få nekronyre, ikke sant? Og når det begynte å bli dårlig med denne her, så sa hun nesten med en gang at hun ville gi meg en nyre. Ja. For hun sa at hun alltid drømte om å redde en menneske fra både det ene og andre, så... Så hun ville gjerne gi meg en nyre, altså, rett og slett. Så det var ikke noe jeg foreslo, for jeg ville jo ikke foreslå det egentlig. Det var jo snakk om sønnen min også, men han passet veldig dårlig, så det gikk ikke. Så jeg er veldig glad for at Mette vil gi meg en nyre, altså, det er helt utrolig. Vet du, hun har annen blodtype og annen vev enn meg, og da må man ha sånn antistoffbehandling, da. Men det skal gå bra. Og så skal jeg da inn en uke før henne og få sånn kolonnekjøring og dialyse en hel uke. 6 timer hver dag, så det blir nok tøffe greier. Hun gleder seg bare til å få gitt bort en ny rød. Theo, slutt og tull. Legg deg fint ned. Ja, legg deg fint ned, vennen min. Jeg skal passe på mor, vet du, som ikke er bra. Han legger seg ved beina mine når jeg ikke er bra. Nei, Mette gleder seg bare til å få gitt meg, hun. Og hun kommer hjem etter 5-6 dager, så kommer hun hjem. Så da er hun i form. Men hun må ha 1 uke, 14 dager sykemelding, da. Så det, ja. Oi, oi, oi. Nå er det ikke lenge igjen, så nå skal vi herde. Hei, Eli. Hei, hei. Hei. Ja, har du nedtelling? Det har du vel hatt lenge? Ja, jeg har hatt nedtelling lenge. Ja. Åh, det blir bra det her altså. Det tenker jeg. Ja. Men jeg tenker for Mette også så er det jo veldig bra. Det er et stort offer på en måte, det men det er en fantastisk gjerning å kunne gjøre. Ja. Men heldigvis så synes vi også at det er trygt ja. Og riktig. Altså at dette er en praksis som vi har holdt på med i Norge i så lang tid, så vi føler at det kan vi stå inne for og gå god for. Og vi skal følge opp. Ja, det er bra. Ikke sant? Mm. I
Hele hennes liv og hele ditt liv. Tusen takk skal du ha. Takk skal du ha. Gi deg en klem. Ja, takk for det. Ja. Tusen takk skal du ha. Godt. Jeg kommer til å savne de her, da. De er jo engler, vet du. Som stiller opp for en. Det er jo noen som kanskje mener at du burde kvide deg for at jeg gir, at jeg skal under kniven, liksom. Ja, det gjør jeg. I forhold til at du er min mor og sånn. Jeg kvier meg veldig for det. Men siden du... Så veldig gjerne vi. Så vi er veldig gjerne få. Ja, ja, for du tenker jo ikke noe over det, du. Du er veldig pragmatisk. Ja, jeg tenker du vet jo at det ikke er noe fare. Det er jo fint. Ja, ja. Med en nyre. Ja. Hei. Jeg er Mette. Ja, hei. Birgitte, sekretær. Hyggelig. Skal ta deg gjennom det første møte med sykehuset her. Ja, fint. Ja. Takk. Tusen takk! Dette er ungerommet. Ja. Vi er kommet... Unge sykepleiere i dag. Da kjører vi. Jeg er klar. Forventet varighet, operasjon? Jeg tar et par timer. Risikofaktorer, vasasin. Vi har Wanters 8. Har pasienten diabetes? Nei. Perfekt. Så jeg kan få bordet mot vinduet. Så er det allerede kort keisersnitt her nede. Da. For der skal jeg ha hånden inn, og så blir det noen porter her og her. Skal jeg se, kniv. Og vi skru av lyset i taket. Vi jobber med et instrument som både sveiser små blodkar, små store blodkar, og som kutter veldig, sånn, på en veldig trygg måte. Så vi bruker mye kirurgi. Her leveren og galleblæra er der. Vi må på en måte løfte unna leveren for å komme til nyra. Fine forhold. Det er ferdig, da. Vi kan gi manitol. Så kan jeg kåle på Pål Dag. Klar. Retter opp. Så kåler på den. Så kommer nyra. Flott. Det verste som kan skje, jo, det er jo at min nyre faktisk frastøtes deg. Ja, men det, jeg vet hva, det har ikke skjedd én gang på de seks årene med det nye systemet. Nei, men det er jeg også forberedt på, for vet du hva jeg tenker da? Ok, da har vi gjort det vi kan da. Ja. Men bedre kan vi jo ikke gjøre det. Nei da. Og da, når man har forsøkt alt man kan, da har man på hvert fall ikke satt seg med fingrene i nesa. Da har vi i hvert fall gjort det du kan gjøre da, for å fikse situasjonen. Ja. Ja. Nyretransplantasjon, venstre side. Et par timer. Du har nyren klar, ikke sant? Ja, Key Lambert først. Og så nyren. Sånn, da passer vi på at alt ligger rette veien. Det gjør den nå. Sånn, ja. Da. Nå er den åpen. Nå ser du med en gang den får den naturlige fargen. Tidparten er veldig godt sirkulert. Så da vet vi at alt er veldig bra. Allerede nå strømmer det urin, altså. Sånn. Voilà. Veldig fornøyd. Når nyre funker med en gang du kobler blodstammen, så er resultatet som det skal være. Da er alt i orden. Kjempefint. Takk. Blir det et nytt liv for henne, eller? Dette blir et nytt liv. Hvor vi får være nyresyk til å være nyrefrisk. Sånn. Ja, dette har gått veldig fint. Det er fin nyre og veldig fine forhold.
Og ingen komplikasjoner i det hele tatt. Så dette blir bra. Fordelen med en levende donor er at man ser at det rett og slett er bedre kvalitet på nyra. De som får nyre fra levende giver, der er graftoverlevelsen lenger. Og så er det rett og slett det at man har ikke nok avdøde givere til de som venter på liste, så det er en veldig viktig supplement da. Og så er det vel også sånn ting at det rett og slett er en fin ting å ha mulighet til å hjelpe da, sine nærmeste med å kunne donere en nyre. At det også er den muligheten til å trå til sånn er egentlig ganske fint aspekt ved det også. Se hvem som kommer der da. Se hvem som kommer der. Det er så deilig. Det er rett og slett en velsignelse. Og så kan jeg spise alt mulig rart. Jeg spiser så mye deilig mat om dagen. Så det er et nytt liv, egentlig. Hvis du berger jo ikke noe til det. Du er jo som du før. Ja, ja. Jeg er akkurat som før. Ja. Og det er jeg kjempeglad for. Ja. Nei, det var veldig bra å få den nyra nå, altså. Det er ikke en sikkert god. Ja, det var nydelig.